Nøstet er en del av byen som rommer mye historie. Noe tragisk og voldsomt, men også noe som er stolt og verdifullt. La oss ta en tur rundt Nøstet og se litt på hvordan dette strøket har endret seg opp gjennom årene. I et litt sommerlig regn møter vi Tony Jensen i det som har vært hovedgaten gjennom strøket. Ja, nå står vi faktisk i det vil jeg kalle hjertet av Nøstet, nemlig Baneveien. Baneveien er jo en av de eldste gatene på Nøstet, og Baneveien, det kommer jo seg selv av navnet. Det var en kjempestor reperbane her. Det har jo vært en litt glemt bydel, men det har jo vært en veldig travel bydel, en levende bydel, pulserende bydel, som har hatt sine opptider og nedturer og katastrofer og gjenreisning. Ja, det er jo egentlig litt artig å stå her da, Tony, for på innsiden her har vi jo Strandgaten, og der ble det kalt for Strand i gamle dager. Mens på denne siden så ble det faktisk kalt for Sand, altså Nøsteområdet. Etter hvert så fikk det også navnet Skottebyen deler av området, så det må jo ha vært mye skotter her da. Ja, det var småkarsfolk, det var som du nevner fluttmenn, og det var fiskere, og det var sjøfolk, og repslagere som bodde her. I 1645, så under den folketellingen, så ble det konstatert at det bodde hele 85 familier her på Nøstet. Og de bodde veldig trangbodd i små hus, små dukkehus, i små klynger. Når det var såpass fattige kår, så var det jo mye rart som skjedde. Jeg har lest faktisk at det var de dårligste levevilkårene i hele byen, det var her. Det var jo en veldig yrende liv her på både 30-, 40- og 50-tallet her. Det var jo enormt med butikker akkurat her i Baneveien som nevner. Dessverre så forfaller en del av disse husene lenger borte på Baneveien på 80-tallet, og i 81 så har vi faktisk en legendarisk husokkupasjon av Baneveien 35. Det blir jo en sånn samling av punkere, radiser og husløse som okkuperer Baneveien. Dette fører til at de senere får US Verft, og så blir det et kulturhus. Ja, jeg husker det Baneveien, for da var den tøffeste klassen han var med der. Så der fikk vi en påminnelse om noe av bakgrunnen for det som i dag er blitt en viktig kulturarena i byen. Opprettelsen av kommunens allaktivitetshus. Men bergenskultur kan være så mangt. Ja, nå er du standsmessig, Tony. Hva er det du nå representerer for et korps? Nei, akkurat nå har jeg vært så heldig å fått en æresmedalje av Nøstes bataljon. Og det så spesielt med dette korpset her og denne statuen her, det er det at over 50 år etter korpset ble nedlagt, så ble denne statuen her kom frem av eldre nøstegutter i 2011. Og jeg vil jo si det er en av de mest tøffeste bukorpsstatuene som vi har her i Bergen. Forløperen til Nøstes bataljon, det var jo Nøstes kordekorps i 1855. Så de har en historie som går så langt tilbake? Ja, og 1855... Vet vi det, eller tror vi det? Ja, da er jo det et av de eldste korpsene, Nøste kordekorps. Og en av årsakene til at de ble stiftet så tidlig, det var nok det på grunn av at det var borgervæpning på Engen, og det var veldig kort vei herifra Nøstet å gå opp på bivåne denne borgervæpningen og marsjeringen for disse Nøsteguttene. De hadde noen gode år på slutten av 40-tallet, men så ble jo det litt mindre oppslutning utover 50-tallet, og 1961 var det siste året så Nøste bataljon gikk. Det var I gamle dager var det jo unger i hvert eneste smau, og opp og ned og på kryss og tvers, men etter hvert så flyttet de jo ut til bydelene, så ble det jo på en måte at de måtte rekruttere i bydelene også. Og hadde ikke de ressurser til å gjøre det, så gikk de jo inn. Så det er mange korps som forsvant når etter hvert så byen ble forlatt.
forlatte til Hartimen. Det blir mye mindre befolkningstetthet og mye mindre ungdommer som var i gatene som kunne være med, rett og slett. Eller barn og unge, som det heter. Ja, men nå står vi jo her. Det flott her. Ja, tenk på at for 100 år siden så var det sånn det så ut hele veien. Og så har jo branner og eksplosjoner ødelagt det. Og det som jo litt sånn interessant jo at også her ute på Nøstet var jo selvfølgelig planer. Hva gjør man i Bergen? Jo, man river jo all den gamle driten, så det var jo også planer om at all trehusbebyggelsen på en måte på Nøstet skulle vekk. For her skulle det komme høyhus og parkanlegg og så videre. Men vi får jo være glad vi har en ganske sendrektig, jeg håper å si, sendrektig organisering av denne byen. Ja, da har vi kommet opp her i Teatergaten. Det jo litt flott navn. Og så snur vi oss, så har vi jo pinne det Komediebakken nedover. Men det jo ikke noe teater her da. Hva Navnet Komediebakken det ble fastsatt i 1875. Men allerede på 1800-tallet så ble det bygget Komediehuset. Et kjempestort teaterhus. Og det hadde hele 900 sitteplasser. Og både Henrik Ibsen og Bjørnstjerne Bjørnsen var ansatt på dette komediehuset. Det jo egentlig utrolig spennende. Jeg har lest faktisk at dette var Nord-Europas største borgerlige teater når det kom i år 1800. Tenk på det. Men det veldig minne fra komediehuset ligger jo fremdeles i Komediebakken. Ja. Så det veldig bra det at det navnet fremdeles ved. Ja. Men nå det jo et helt annet hus som ligger her i dag da. Ja. Vi har jo sett gamle bilder av det. Det var et gammelt, fantastisk vakkert, stort trehus. Ja, på slutten så var det kanskje ikke så vakkert. Men så forsvant det, og så ble jo da dette bygget i stedet. Hva skjedde? Nei, det var jo denne tragiske bombingen av Nøstet i 1944, hvor flere hundre bombefly og bombejagerfly fra England kom over for å skulle bombe ubåtbunkeren på Laksevåg. Ja. Så var det dessverre et av de som ble truffet fra luftlandbatteri på Askøy, så da måtte ned i 400 meters høyde, og så droppe lasten. Planen var å droppe bombelasten ute i Puddefjorden. Ja. Men det fikk fatale følger, og bombene de traff Nøstet. Så det ble et kjempestort krater her på Nøstet. Men det som jeg også har hørt som var en liksom forferdelig ting knyttet til, det var jo dette med at det var tidsinnstilte bomber mange av de, sånn at når hjelpemannskapene kom etterpå for å rydde opp, så eksploderte de, så de tok jo liv av veldig mange etter selve bombingen. Det stemmer. Det var 4 brannmenn som ble drept, og 9 brannmenn som ble skadet. Og det var 2 store ulykker under 2. verdenskrig, eller så drepte brannmenn. Det ene hendelsen det var denne, og den andre det var den i 1940 på Marineholmen. Ja. Så det ble et ganske dystert kapittel i Bergen brannvesenet sitt historie. Ja, Bergen ble jo veldig hardt rammet, egentlig sett i forhold til mange andre byer. Ja, det var 3 store katastrofer. Du hadde jo eksplosjonen på Vågen, og så hadde du bombingen av Hol skole. Vi skulle nå ubåtbunkeren på Laksevåg, så var jo på en måte tyskernes siste store ubåtbunker egentlig i Europa. Og 4. oktober så prøvde de jo første gang, og det var jo det som gikk så aldeles for gale, at de tok med seg elevene på Hol skole. Mens denne andre bombingen, som vi nå snakker om, 29. oktober, den rammer jo byen veldig, veldig hardt. Flyet som slapp bombene, det ble jo senere, det styrtet jo i Store Långårdsvann, så vi vet. Ja, det var flere som døde der også, forstår jeg. Det var 48 hus som ble skadet, og 43 personer som ble drept. Så det var jo fatale konsekvenser for denne bombingen. Ja, i et sånt lite område, så klart altså, det må jo ha vært ganske heftig, rett og slett. Men når vi står nå her da,
så har jo jeg lyst til å si noe også. Jeg synes jeg holder jo sikkert aldri kjeft med noe å si da. Fordi at ser vi bak oss her, så har vi jo da Sentralbadet. Og Sentralbadet er jo, alle bergensere på vår alder har jo et forhold til Sentralbadet. Sentralbadet var jo byens første svømmebasseng da. Det var ferdig i 1960. Og vi var jo så stolte av Sentralbadet, for det var jo landets beste bassengområde selvfølgelig. Det ble slått til masse norske rekorder. Og i kjelleren, der hadde de også bowling. Og vi guttunger som prøvde å komme inn der, vi ble selvfølgelig alltid kastet ut fra bowlingen. Det var bare for de voksne. Men det var stas med Sentralbadet. Vi guttunger, i hvert fall jeg som var oppvokst i Dalen, vi reiste jo da hver lørdag inn her og badet, og så gikk vi og snoppte på snackbar og gikk i bruktbutikker. I dag leser ikke ungdommen tegneserier lenger, men i min barndom var jo det store. Så masse gode minner knyttet akkurat til Senten, som vi sa. Men nå ser vi jo at nå er jo det slutt på Sentralbadet. Nå er jo det i ferd med å bygges om til kulturhus. Ja. Og kulturhus er jo egentlig på en måte litt interessant. Dette skal jo bli forbitt teatergarasjen og flere kulturinstitusjoner. Et nytt kulturhus. Men i området her har vi har det gamle teateret som vi har snakket om. Men vi har også et annet kulturhus, så jeg tenkte du kunne fortelle om. Ja, det ble jo også etablert på 1800-tallet. Det var et enormt stort hus, trehus på 420 kvadratmeter. Ja. Og det ble bygget først og fremst på grunn av disse her som hadde borgervæpning, eksersis på engen, at de ville ha litt trening innendørs også. Ja. Og det var til og med en ridesal der også, så det var et gedigent hus på 2,5 etasjer. Ja. Så ble det både teater der, og det ble sirkus der. Og ja, for jeg har jo sett bilder også, så her var jo store kunstutstillinger, og det var jo et hus som var jo levende og i bruk til veldig mye. Sirkusforestillinger har jeg også lest om, og vi leste også blant annet om at stiftamtmann Falsen, han som skrev Grunnloven, han var så oppover ørene forelsket i en av disse sirkusdamene at guttungen i gaten lagde sånne der nidvers om han da. Så, men Ekserserhuset er jo ikke her nå lenger. Hva skjedde der? Det ble en bygging av Sparebanken Vest og så videre, så ble jo det pakket ned. Det ble faktisk demontert og pakket ned og sendt ut på Askøy på lager. Såpass? Ja. Ja. Jeg er sikker på at de har lovet å sette det opp igjen, men så mye annet har nok ikke det. Nei. Får vi nå se hvor tid det skjer, om det skjer. Vi vandrer videre til en liten gatestump som vitner om en ganske søt industrihistorie. Ja, nå er vi i Sukkerhusgaten, Bjørn. Sukkerhusgaten, ja. Det høres noe søtt nok ut da. Sukkerhuset, det var rett og slett et hus som sto oppe på i dag i det som er Håkonsgaten. Det var et firma som fikk privilegiet til å lage sukker i Bergen. For under merkantilismen så skulle man lage flest mulig varer selv. Og dermed så prøvde man på flest mulig måter å få i gang egen produksjon av varer. Og sukker var en av disse da. Så man startet da sukkerproduksjon oppe da i Sukkerhuset i begynnelsen av 1750-årene. Jeg lurer på om det var 1754. Det ble aldri noen stor suksess. Poenget er at det er alltid mye bedre med importvarer enn det de klarer å lage selv. Så det fikk egentlig relativt kort levetid, selve sukkerproduksjonen. Men Sukkerhusbryggen, den har du hørt om. Sukkerhusbryggen, den er legendarisk. Ja. Skal vi gå ned til Sukkerhusbryggen? Det gjør vi. Ja, kjempe. Ja, Tony, nå har vi kommet ned på det som er jo Sukkerhusbryggen da. Allerede fra 1700-tallet så ble han anlagt som en trebrygge.
Og i 1864 da det Bergen Havnesene som overtar denne bryggen her. Og man går fra trebrygge til en steinbrygge, og han blir mer og mer utbygget. Og da er det faktisk stein ikke langt ifra her, nemlig fra foten av Dragefjellet, som blir brukt til å lage og forsterke bryggen. Ja. Men plassen ble jo også veldig mye brukt som promenadeplass, og et sted som folk kom i land fra båtene sine. Det må du fortelle litt mer om. Skipene sine, mener jeg. Internasjonal turisme på slutten av 1800-tallet, begynnelsen av 1900-tallet. Det var jo her disse store båtene var. Og før første verdenskrig, det var i mange år ble besøkt hver eneste sommer av keiser Wilhelm med følge. Så det var klart det at det hadde jo en innvirkning på hele området her også. Det var jo flere av disse små butikkene her som begynner å avertere både på tysk og engelsk for å få kunder. Stilig. Du kan jo se for deg livet, og det var jo da sikkert derfor det ble et sånn populært sted å spasere og se på skipene og se om det var kommet noen finfolk i land. Og det er noen fantastiske bilder egentlig av dette som vi har den dag i dag. I mai 1930 startet en brann på bodene på Nøstet og spredde seg østover til kvartalene rundt Spottegaten. 188 familier ble husløse, og 60 bygninger ble ødelagt. Enda en katastrofe som endret strøket for alltid. Da ble jo dette en branntomt, og da på midten av 30-tallet ble dette huset her reist. Det var jo reneste skyskraperen den gangen. Men det var jo også en veldig legendarisk kafé her, Sjøfartskaféen. Og under her da var det kolonialbutikk, og så var det slakterbutikk rundt. Det sies også det at under krigen så var det noen jøder som ble faktisk gjemt i kjelleren her for at tyskerne ikke skulle finne dem. Ja. Og ved eksplosjonen ved bombingen i 1944, da forsvant jo alle rutene. Det sies det at det var en dame som gikk på alle glassene uten at hun ble skadet. Yes. Så det går en del sånn spennende historie om dette huset også. Hvorfor står vi på parkeringsplassen her egentlig da? I eldre tider, det var ikke det parkeringsplass der. Du gikk sjøfronten helt inn her, og det var nydelige store sjøboder. Ja. Noen ble revet, og noen brant, dessverre. Men her var faktisk senteret for byens trelast- og byggevareindustri. Det var Nøstet som var det store episenteret for trelast. Ja. Årsaken til dette her, det var det at tømmer det kom inn med båtene. Det kom både fra Sogn og Fjordane, og det kom flyttemenn fra Voss med tømmer. Så gjorde det at tømmer ble skipet inn i denne trevareindustrien her og bearbeidet. Og det var på midten av 1800-tallet, det var en del kjente bergenske bedrifter som ble etablert. Blant annet Otto Mohn, Paul Kars, Schrøder Nilsen, Jakob Naumann, Namtvedt, Riba, Toftegård og så videre. Ja. Mange av disse drev virksomheten til godt opp på 80-tallet her på Nøstet, men da på grunn av at de skulle ekspandere, så var ikke det plass igjen på Nøstet, så de måtte flytte virksomheten. Og dermed var en del av industrihistorien på Nøstet over. Jeg husker jo faktisk Kars hadde vel både butikk og lager her opp på midten av 80-tallet. Da husker jeg det brant, for vi begynte å så på det faktisk. Ja. Enten var det 85 eller så var det 86. Jeg må også nevne det at som et resultat av all den trelasten så ble det mer og mindre verksteder, men også du hadde en fabrikk her ute i Jekteviken som het Nilsens Kassafabrikk. Ja. Og der fikk mange nøstegutter i ung alder jobb. Ja. Det var en kar som de intervjuet som var født i 1923, når han var 11 år så jobbet han på Nilsens Kassafabrikk og tjente 1,25 kroner i timen. Man hadde ikke vært nøstegutt før man hadde jobbet på Nilsens Kassafabrikk. Vi som oppe i årene, vi husker jo
gått de 2 store, gigantiske gasstankene som lå her i Jekteviken nedenfor Dragefjellet. Kan du fortelle litt om det? Ja, det kan jeg gjøre, men vi er ikke så gamle, Tony. Jo da. Nei, altså her lå jo 2 store gasstanker her, ja, det er helt riktig. Og det var gassverket som hadde etablert seg der. Gassverket har jo på en måte en lang historie i Bergen, for først så holdt de til der borte som på Lungårdsmarkene, det er der som i dag, der som vi fikk jernbanestasjonen. Den som stod ferdig i 1913. For gass, det var noe som mange brukte. Men etter hvert så tok jo elektrisitet og andre ting over for mye av det som skjedde. Så ja, jeg lurer på om disse var i bruk egentlig til opp på begynnelsen av 80-tallet. Og så fikk du da bygget juridisk fakultet sitt bygg. Så ganske interessant historie egentlig. Ja, her ser dere jo et sånt lite hus som ligger her på Nøstetorget. Det er jo en skam og en skandale når du ser hvordan det er tatt vare på. Men det lille huset der har jo faktisk en ganske lang historie. Og du ser det igjen på gamle bilder fra 1800-tallet og fremover. Og vi vet at i folketellingen jeg tror det var i 1865, så bodde de i det lille huset der. 2 familier med barn. Jeg vil si personlig så har jeg jo mest kjennskap til dette når vi var guttunger og hadde vært på byen, for det var nattåpent så vi gikk på Snekkbader da, Snekken, så det hadde litt den samme statusen som nå ikoniske trekroneren har borte i Kong Oscars gate.